for en gave som dame snart 40 og bare får lov å bare sprenge de grensene for hva en ofte man ser en kvinne i musikkteater får lov å gjøre på scenen. Det var derfor jeg var lett for meg å vurdere sterkt å gjøre kabaret igjen, fordi det jo en av de rollene som sånn. Jeg snakket med Silje Lundblad som gjorde kabaret på Trøndelag Teater, og nesten parallelt med meg, hun bare, det en rolle jeg kunne gjøre igjen, så det den altså. Ja. Og det jo, for det altså, ja, fy søren for en gave. Så sånn rent faglig, så sitter det veldig igjen, men også hvem hun var som menneske. Mm. Så, og så utrolig engasjert og gikk inn i det med hele seg, og jeg opplevde veldig å bli sett, og bli utfordret, også på de riktige tingene, så det var veldig en reise for meg det der, og veldig, veldig vondt da hun døde alt for tidlig. Du hører på Portrettpodden med Mats Lasse-Jangås. Stemme. Du hører på Portrettpodden, en podcast hvor jeg intervjuer mennesker som inspirerer meg, som får meg til å tenke, og som hjelper meg å forstå mer av verden jeg lever i. Mitt navn Mats Lasse-Jangås, og sammen med min gjest, musikalskuespiller og sanger Ida Holten Worse, skal vi være stemmen i hodet ditt den nærmeste timen. Ida gikk rett fra fullført utdanning til jobb på Hålogaland Teater i Tromsø, og kort tid etter ble hun fast ansatt som skuespiller. Hun kjent fra forestillingen som A Lady Called Sven, som en konsertforestilling om livet til den svenske jazzsangerinna Monica Zetterlund, og ikke minst hovedrollen som Sally Bowles i Cabaret, som hun spilte på den nasjonale scenen i Bergen i fjor, nærmere 15 år etter hun spilte rollen for første gang. Ida er en av våre mest spennende vokalister, full av humor og ståpåvilje og positivitet. En varme som spres til alle som i nærhet av henne, selv gjennom en PC-skjerm. Det var en fryd å tilbringe litt tid sammen med Ida og ha noen å dele min udødelige kjærlighet for musikaler med. I løpet av denne episoden prater vi om kabaret i mange ulike settinger. Vi prater om musikalroller for kvinner 40+, om Monica Zetterlund, om inspirasjon, om trua på seg selv og mye mer. Med det ønsker jeg dere riktig god fornøyelse, og her er Ida Holten Worse. Ida Holten Worse, altså De fleste som kanskje hører på denne podcasten her, er vel hovedsakelig fra Tromsø og kjenner deg fra Hålogaland Teater, der du var i mange år. For å ta litt sånn kort biografi først, for dem som ikke måtte vite det. For du var så utdannet ved Teaterhøgskolen i Göteborg fra 2002 til 2005. Og gikk så, mer eller mindre rett inn i fast jobb på Håta, stemmer ikke det? Jeg dro rett til Tromsø etter Göteborg, og så ble det fast jobb etter hvert av et års tid, kanskje. Ja. Det, altså, nå jeg ikke så veldig bevandret i profesjonelle scenelivet. Det er ikke alle forunt å få fast jobb i teater. Nei, det er sant. Det er noen, altså det er jo slik at teaterne skal ha et visst antall stillinger som er faste. Men det er ikke så vanlig lenger, har jeg skjønt nå. Dette er jo 2005. Det begynner etter hvert å bli ganske mange år siden. Og det var jo også på det tidet hvor Hålogaland Teater hadde fått helt nytt hus. Jeg kom jo til det nye huset. Det var jo en utrolig tid. I søren så formativ den har vært for mitt yrkesliv. Ja. Den starten der. Selvfølgelig det å få tilbud om fast stilling og den tryggheten det ga, men også bare det å være der og de oppgavene jeg fikk, og det var en veldig spesiell tid, ja. Du ble da Hedda-nominert for din første produksjon på HP her. Ja, det var noe sånt. Og da visste jeg ikke hva det var en gang. Det var jo fantastisk. Ja. Så det stemmer det, altså. Så det er bra research. Ja, Mats. Bra. Et av spørsmålene jeg har skrevet, så
rekte å bli nervøs for å være headhunter, men hvis du ikke helt vet hva det for noe, så har du kanskje ikke det presset på det heller. Nei, altså første gangen så rakk jeg ikke noe som helst. Men så ble jeg jo nominert året etter også, og da rakk jeg det. Da var jeg ikke like kul på det, tror jeg. Og jeg vant jo ikke noen av gangene, men det jo klart at det jo noe som liksom blir trukket fram da nå. Altså det, så, igjen og igjen, og det klart at det jo, det var jo veldig stas å bli nominert sånn så tidlig i yrkeslivet, absolutt. Ja. Og det andre var jo for rollen min i som Sally i Cabaret, som jeg nå gjorde i fjor også. Mm. Så det har jo liksom befulgt meg så veldig, det der. Og så det kan vi jo, det kommer vi sikkert tilbake til, men også det skulle gjøre den rollen gang nummer to som ganske mye eldre også, var 14-15 år eldre enn da jeg gjorde det første gang, som også var en interessant erfaring. Ja. Mm. Nei, det var, altså de oppgavene var jeg lærte på Logoland Teater. Jeg var der jo i 6 år, kan jeg ta feil, før jeg da, og han jeg var samboer med da, Jørn Bjørn, eller Jørn Fulgi, som jo fast ansatt nå på Logoland Teater. Vi hadde jo permisjon og jobbet med Jo Strømgren Company i en lengre periode, som jo også var sånn en drøm som jeg hadde, som vi tvang oss jo, liksom Irene som var sjef da, vi var jo, vi ba på våre knær om å få lov å jobbe med Jo, han var jo en av de første som satte sånn ordentlig stert inntrykk på meg da jeg gikk på videregående, jeg gikk på musikklinja riktig nok, men på musikkdansdrama da, så jeg noen forestillinger han gjorde, og siden den gang så var det liksom en sånn ting som hang veldig høyt for meg, at jeg ville jobbe med han en gang, og det fikk jeg også gjort, og også turnert i land og strand og verden og Russland og Kina og mediekompaniet, så da så vi var jo på Hålogaland Teater frem til det, og fikk jo fantastiske oppgaver og grunnen til at jeg sa opp den stillingen var jo ikke en og alene, men mye av grunnen var jo også min at jeg møtte Håvard her da. Jeg jo fra Viken, og det var, jeg har jo flyttet bare et steinkast hjemmefra der jeg vokste opp nå, og det var med Håvard da. Så da men det var vanskelig å si opp fast stilling, og det var og folk, det fikk jeg jo høre mye også, bare, hva sa du at du gjorde? Du sa på fast stilling. Og jeg som alltid har vært så trygghetssøkende, helt sånn vant til det liksom, ja, til det ekstreme egentlig, så var det vanskelig. Ja. Bare for å ta det i tilfellet noen sitter og lurer på, hvem er han Håvard? Det altså, ja, det var det, ja. altså, Håvard Bakke, som Ida er gift med, bare for å ha det på on the record. Ja. Ja. För du nämnde att du är uppvuxen född uppvuxen i Bærum i Viken. Det på det huvudsakligen som ser på CV:n det det går huvudsakligen i musikteater och de stora Chicago och cabaret och Jag är ju utdannad på det som heter eller det som heter en gång musikallinjen vid teaterhögskolan i Göteborg. Och jag har i sedan jag egentlig siden jeg begynte jo med sang og så og dans og så ble jeg med i det som heter Bærum Barneteater da jeg var 12 år og siden det så har jeg jo liksom blitt dratt mellom sånn, jeg må spesialisere meg på en ting det visste at det aldri skulle være dans men liksom skal jeg søke musikkhøyskolen eller teaterhøyskolen og det var sånn enten eller for meg og så fikk jeg høre om den skolen i Göteborg som var en statlig skole med veldig små klasser, bare 6 stykker i, og liksom, ja, for meg var det veldig viktig, og at vi skulle få god oppfølging, at det var statlig, at det liksom var tilnærmet lik teaterhøyskolen i Norge, da, som liksom var mitt største ønske, og så kom jeg inn der, jeg visste egentlig ikke hva jeg dro til, dro på opptaksprøve der, og det kan jo ofte være en sånn god ting, at man kommer med ikke alt for høy skuldre, og så kom jeg inn, Og da tenkte jeg, ja, men da blir jeg potet da. Da får det være min sånn greie. Jeg var aldri helt komfortabel med det, så det var mange år hvor jeg ikke helt turte å innrømme at jeg hadde gått musikkteaterlinja. Det jo, dette forteller jeg nok ikke for ofte, men etter hvert så har jeg med fanen høyt, stolt godt, liksom går jeg nå og sier at jeg elsker musikkteater i min sjel, i mitt hjerte. Mm. Og nå har jeg også kunstnerstipend nettopp på å skulle utvikle musikkteater som sjanger, og det jeg så stolt av. Jeg synes jo den kunstformen så god til å nå ut til et publikum, hvis man gjør det på ordentlig. Så ja, musikkteater, ja, det liksom, og det tror jeg nok det jeg kommer til å fortsette å liksom spesialisere meg innen. Mm. Ja.
det altså når du ferdig utdannet i Sverige, så det så har du den skal ikke legge ord i munnen, men så føler du på en sånn angst for altså, hvorvidt du eventuelt får jobb når du kommer tilbake til Norge, for du ikke nødvendigvis i det altså, som da, angst det er for... Nei, men, nei, nettopp, altså, og angst var, liksom fornavnet i hvordan jeg hadde det. De tre årene der nesten litt som et svart hull, altså jeg var... Altså, Og det liksom symptomatisk for hele sånn, skoletiden min fra jeg gikk på ungdomsskolen, at jeg har vært sånn ekstremt ambisiøs rundt og skulle få liksom, være toppkarakterer. Og, liksom. Mm. Og også så da jeg kom på skolen der, så jeg jobbet så hardt at jeg liksom, ja. Nei, det var ikke så gøy rett og slett. Sikkert mange som har det sånn, det nok ikke unikt for meg de årene. Man blir veldig en boble, og den boblen ikke, den gir deg veldig skygglapper da. Ja. Så det å få for meg å gå rett ut i jobb da, tror jeg var ganske essensielt for min trygghet videre, og at jeg også ble hentet inn på en institusjon hvor jeg fikk gjøre alt mulig. Jeg var redd, ja, og nå underviser jeg og holder foredrag og sånn for elever som både som har gått i Norge og i andre land og sånn, og jeg synes jo det fordeler også med at det så mange som blir utdannet. Det blir jo ofte sagt, og jeg sier det selv, at det er jo kanskje for mange, det er for mange privatskoler, og kanskje for mange elever som blir pumpet ut i arbeidslivet. Det ikke nok jobb til alle, men samtidig så ser vi jo en, sånn, en trend som både av nødvendighet, men også fordi eleven har lyst til å lage egne ting. Og det å gå ut og klare å stå i det å skulle bygge egne kompanier, lage egne forestillinger, gjør at det blir et veldig variert scenekunstliv i Norge, da. Så det veldig bra, men innpass på institusjonene jo, det kan ikke jeg egentlig si, jeg vet ikke om det fremdeles veldig lukket blikk mot, eller liksom veldig snevert blikk mot KIO, men, eller altså teaterhøyskolen i Oslo, det vet jeg ikke. Jeg ser at på de forestillingene jeg har vært på nå, rundt om på Riksteater eller på andre teaterinstitusjoner, så er det flere fra andre skoler også enn bare teaterhøyskolen som får jobb. På grunn av sånn, noe som heter åpen audition. Og, det virker som det en åpenhet for folk også fra andre land. Men jeg var nok redd, ja, da jeg var ferdig selv. Og så var det en del tilfeldigheter og en del ting som gjorde at jeg havna der med en gang. Og det handler jo om en lærer som heter Kjersti Haugen, som jeg hadde på Romerike, som skulle sette opp på Hålogaland Teater, og så hadde jeg vært på en audition for teatersjefen Nils Jonsson på det tidspunktet. Rett før jeg skulle begynne på skolen i Göteborg, så begge to visste om meg, så var det ja, så det var liksom, det var litt sånn både flaks, men også at jeg hadde kjente de fra før da, og hadde liksom jobbet med dem. Ja. Så det var sånn typisk teaterløp, så først videregående, så Romerike, og så ja, verden. Nettopp, ja. Og så teaterhøyskole, spesialisering på musikkteater, og så rett inn på institusjonen, ja. Og, Det er ikke det verste løpet det, altså. Nei, det jo ikke det. og det, jeg fikk jo såpass gode oppgaver såpass fort, og jeg jobbet nok. Det mange andre som har det sånn, altså, men jobbet liksom trippelt og kjente på et punkt at jeg trengte en permisjon. Og da dro vi jo ut i verden da, og jobbet med Strømgren-kompani og gjorde andre ting. Og da fikk jeg både mersmak på det, men også, ja, som jeg sa i sted, det var vanskelig valg å ta når jeg skulle si opp den. Jeg hadde permisjon veldig lenge, og jeg kjente også en lojalitet i ensemble også, som jo, vi var jo som en familie, det var jo en veldig, veldig lite ensemble på det tidspunktet, ikke sant? Vi var vel 5-6, ja. Og at jeg kan ikke liksom bare sitte i Oslo og dra ut en permisjon noe lenger nå. Og jeg, spesielt da ikke når jeg hadde disse, det var ikke Håvard som tvang meg til å si jo, men jeg tok en avgjørelse selv. Det ville vært, det mange som gjør dette her, og da jeg kunne jo bodd i Tromsø, og vi kunne hatt et avstandsforhold, men da ville nok ikke forholdet vårt sett ut som det gjør i dag. Nei. Men jeg savner jo den, jeg savner jo menneskene der da. Det gjør jeg jo. Ja.
För det var sitta förstått att Nina Wester som jag så ska komma tillbaka till senare ja. Som sa att nu må du nästan ta ett val alltså enten blir du här som del av ensemblen eller du förblir ja. Freelancer. Ja. Jag är egentligen väldigt glad hon satte kniven på strupen sån. Och och det är också hon som igen då kontaktat mig och sa jag ska göra kabaret. Jag såg det som Sally i 2006 så jag har du lyst til, du kunde tänka dig göra det igen? Nu fick jag liksom aldrig haft Nina som teaterchef men jag har nog jobbat tätt med henne som regissör då. Och det har gett mer smak. Ja, det vill jag tro. Brukar lite av de stora frågorna mina. Vi ser på Sally Bowles då hovedkarakteren I Cabaret som du har spelat två gånger först på 8 och nu då sist I fjol på nationella scenen I Bergen. Hur ser da den rolletolkningen ut I dag eller I fjol då kontra hur det var första gången du spelade Sally Bowles? Jag hade hoppat du skulle spöra mig om detta att du kunde sitta och tänka lite runt detta för det det som jag har tänkt på förhand så det som slår mig jo att dessa två uppsättningarna ville väldigt olika ting och det jag syns kanske inte helt objektivt sett men dog att bägge två har blivit väldigt goda uppsättningar på varsin måte och de är extremt olika ja den första vi gjorde på HT var väldigt tro till tidsepoken och Trond Lie ville belysa något annat än den Nina ville och hon var väldigt för att snacka lite om den sista som jag har aller färskaste minne så ville Nina lage ett universum som kunde vara tidlöst och som var som inte var så heteronormativt och som var ganska androgynt då hvis man ser på ja både det visuella men också den tolkningen av scenen och historien då historieberättelsen. Och jag ser nog att vi var nog väldigt upptagna av både Nina och jag att det skulle för att jag är äldre än jag var då också att vi skulle testa en ganska annan typ av Sally än det jag gjorde sist som var mycket mer hon blir ju I boken beskrivet som att hon är 19 år och väldigt impulsiv och väldigt liksom ja någon vill beskriva henne som självcentrerad också och extremt livsbejaende och allt som är alltså hon är sig själv fullt och helt något som för mig var helt sant för en gave som dame snart 40 och bara få lov och bara spränga de gränserna för vad en ofta man ser en kvinna I musikteater får lov att göra på scenen. Så jag gick ju in I det med hud och hår vill jag säga si. Och jag fick också en personlig uppvakning genom det jag kom hem från Bergen och satt och hade långa samtal med Håvard som var här hemma med hus och barn och jag var så det får vara mig själv 100% jag gick ingen väg tillbaka jag var helt sån religiös runt och han satt och liksom nickat och jag hör vad du säger. Ja, det var en stor upplevelse för att göra det igen för det jag gick nog ända mer bevisst in I analysen denna gången. Jag har nog även om jag jobbar väldigt metodiskt som jag har bakgrund från Stanislavski och så något som heter Rudolf Laban-metoden som ju är mer som ja som man både kan bruka fysiskt men också på repliker och på analys av text. Men jag jobbar väldigt intuitivt fram till jag eventuellt står fast I noe, da kan jeg gå enda mer sånn analytisk til verks eller enda mer liksom lene meg mer opp på metoden min som jeg har men nå hadde jeg bestemt meg for at jeg kan ikke gjøre den her en gang til uten å gå supergrundig til verks analytisk så jeg jobbet masse med jeg hadde også en fantastisk sånn en til en lærer som jeg jobbet med en metode som heter Chubbuck-metoden, som jeg skal ikke gå inn I detaljer på den, men det var fint å kunne gjøre det ved siden av I forarbeidet før jeg skulle gå inn I rollen. Fordi
Og så kastet jeg det liksom egentlig litt etter hvert. Fordi du vet når man jobber, vi kommer jo inn I en setting hvor alle har ulike metoder. Vi kommer fra mange ulike skoler, og Nina har sine metoder. Og hun veldig tydelig på hva hun ønsker som overordnet mål. Og var jo fantastisk. Hun sto på, nå vet jeg at jeg har masse tusen digresjoner. Hun sto, det er viktig at jeg får sagt dette. Ja. Åh, det så typisk, men du får holde meg I tøylene her og hente meg tilbake igjen hvis du ønsker. Ja da. På premieredagen, jeg var veldig nervøs. Jeg var superspent. Vi hadde hatt en generalprøve. Nei, vi hadde hatt en dagen før generalprøven, hvor jeg og så Erik Del Barco, som også spiller konferansieren, som han på scenen hele tiden i denne versjonen, da, og liksom kommenterer alle situasjonene, og der som en sånn, ja, slags, hva skal man si, både engel og djevel og Gud, og ja. Og han, og både han og jeg var liksom bleke på den torsdagen, bare, publikum hater oss. Og det var, for det var helt sånn, du vet, man har jobbet lenge med en ting, og så møter man publikum, og så spesielt når det ja, dette jo viktig uansett hvilken sjanger, men når det hvor vi veldig sånn bryter fjerde veggen og snakker rett ut til publikum, og både koreograf og regissør hadde utfordret oss veldig på å ta tak I enkeltmennesker I salen, og holde blikk, og utfordre, men med varme, men allikevel utfordre folk, på den måten prøve å lage et ganske lite rom mellom sal og scene. Mm. Vi følte ikke at vi hadde dem med oss. Så vi var ganske stresset mot generalprøven, men så på generalprøven, så bare, da knakk vi også en kode. Vi kom nok også inn med lavere skuldre enn vi hadde gjort. Mm. Og da kjente vi sånn, da, ok, nå vi klare for premiere. Nå vet vi at vi liksom kommuniserer med publikum. På premieren var jeg uansett veldig nervøs, men så tok Nina oss alle sammen til hentet hele teamet foran og bak scenen, opp og nede alle som hadde vært involverte og fikk oss til å tenke på det overordnede målet hvorfor gjør vi dette I dag, hvorfor forteller vi denne historien og den, det ikke sikkert alle kjenner til liksom, historien rundt kabaret men den handler jo om tiden I Berlin I det nazismen eller rett før nazismens inntog og det klart at I vår tid så det jo fremdeles forfølgelse av minoriteter og skjeve og så det hun bare husker hvem vi gjør dette for og bare det å ha det overordnede målet som ikke handler om oss selv våre egne prestasjoner, at vi skal være flinke eller, det var bare, det tror jeg gjorde at vi dro Lasse veldig I samme retning sånn mot slutten også og for min egen del så hadde jeg et mål som heter jeg skal ut der og vise kvinner og menn at det lov å være seg selv 150% med hele seg og jeg vil inspirere folk til å tørre det og det var også sånn for da handlet det ikke om meg selv lenger og det så lett å bli så ekstremt navlebeskuende I dette yrket her som også gjør at jeg noen ganger tenker det dette jeg vil drive med for du kan bli så veldig sånn nitty-gritty på dine egne greier men I bunn og grunn så handler det om hvilke historier man vil fortelle og det å nå ut til et publikum. Mm. Ja. Så det var veldig så for meg så ble den reisen denne gangen mye større og mye mer eksistensiell enn den var første gang. Ja. Og rollen vil nok også, liksom, det jo hele apparatet rundt, og innpakningen gjør at også hele tolkningen ble, altså hele rollen blir lest annerledes enn den ble gjort første gang helt sikkert. Mm. Men jeg ser elementer fra som like I begge versjoner tror jeg, nå det lenge siden jeg har besøkt den 2006 versjonen, jeg har aldri sett den heller men jeg kan kjenne noen ting, scenene var jo skrevet annerledes intensjonene våre var annerledes så, men det nok noen likhetstrekk tror jeg tralala ja. Men det jo 15 år eldre også så det klart at jeg har jo med meg ganske mange andre ting I bagasjen Ja, det vil jeg jo tror altså, ja. Altså, så uansett så kanskje spesielt I forskning som kabaret men jeg tenker også generelt som skuespiller så må man jo bruke mye av seg selv da på rolletolkning også for å bringe frem det man det skal kommunisere gjennom karakteren når man da har de 14-15 årene som du sier da på selvutvikling leser så
bare bli par år eldre har jo også ja. en innvirkning på hvordan man ser på teksten, innbiller meg. Ja, helt klart. Og også roen i prosessen. Jeg har jo snakket med flere skuespillere i min generasjon, også de som eldre, og jeg ser nesten en litt sånn, det selvfølgelig personavhengig også, men, ja. Men jeg kan jo se frem til jeg var i midten av 30-årene, så var jeg mye mer opptatt av å være flink. Mm. Men så kan jeg se på en del skuespillere også som blir eldre enn det jeg nå også, som kan plutselig bli sånn stresset, for man lærer seg kanskje ikke tekst helt på samme, like fort, eller man kan bli enda mer nervøs. Plutselig er det noe helt annet som står på spill. Så det der er liksom ikke helt sånn satt. Jeg holdt på å si nå at jeg tror at jeg kommer til å bli mer og mer avslappet med årene. Det håper jeg jo, men jeg vet jo sannelig ikke, i og med at jeg fra jeg var barn har hatt så mye prestasjons om ikke angst, så i hvert fall vært veldig opptatt av å prestere, og at ting skal være riktig, at jeg skal bli likt og være, ja, og som dame at jeg skal behage og lage god stemning, og jeg er så inne i en sånn, tenker så mye på at jeg så ferdig med akkurat det, men så får vi se da, om det håper ikke at det kommer tilbake til meg. Ja. Skal holde oss i musikalverden. Ja, gjør det. Ja, det liker jeg å holde meg. Ja. Jeg er litt nervøs også, fordi vi skrev det sammen på forhånd her, og jeg er jo lidenskapelig musikkteater-fan, men jeg er jo ikke noen ekspert på, jeg vet at du er nok enda mer sånn nerdete, kanskje opptatt av liksom de, ja, men det veldig spent nå, du får utfordre meg. Jeg skal ikke utfordre deg på hvem som var scenograf på den sånn, forskningen. Ja, men nei, altså, det er jo en kunstform som jeg i hvert fall personlig mener er veldig undervurdert når man tenker på teater. Er du kjærlig på hva du tenker om det? Hvorfor du liker musikkteater så godt? Ja, for jeg har vært så heldig å være med i Grease som amatørteateroppsetning, og på det her altså når jeg drar til London eller til Oslo, så er det som da drar jeg for å se musikaler, for det er en helt unik måte å fortelle historier på, det at man har så sterke følelser, man må bare synge, og det vet at din mann er ikke nødvendigvis en kjempefan å se på, men han er... Har han sagt det? Ja, men han er gjerne med i dem. Så, nei, ja, men... Jo, men akkurat det der kan vi godt snakke om, fordi jeg kan holde litt med ham, og nå skal jeg aller først si med fare, jeg vil ikke bli tolket som at jeg sitter på noen høy hest og vet best, fordi... Neida. For det er vanskelig, det er en komplisert sjanger. Mm. Når den på den ene siden er en sjanger som virkelig kan ha gjennomslag, og på sitt beste, altså etter jeg hadde sett Hamilton, så var det for meg, var det sånn, ja, men når jeg sa det, så fikk jeg frysninger på hele kroppen. Fordi det var så ekstrem opplevelse. Jeg så den ikke live, jeg så den på Disney+, men for en bra produksjon, vil jeg si, det er nesten som å være deg selv. Ja. For meg var det sånn, det er ingen vei tilbake. Det er før og etter Hamilton. Mm. Og da, de treffer på alle punkter, altså, så for de som, uten at jeg skal nå gå inn og begynne å beskrive hele altså dette, så må dere bare, de som ikke har sett det, få et abonnement på Disney+, se Hamilton. Og da er det fantastisk å se musikkteater, fordi det har sånn ekstrem gjennomslag, et ekstremt gjennomslag. Men så synes jeg på den andre siden at det kan bli alt for stor avstand mellom sal og scene. Og hva er grunnen til det? Dette er det jeg forsker mye i, og det er det jeg har lyst til å prøve med det. Nå er jeg så heldig at jeg har fått 2 år med Statens kunstnerstipend. Jeg var og leste søknaden min for et par uker siden igjen, og der snakker jeg mye om akkurat dette, at jeg synes ofte ting kan, både dramaturgi og grep, og kan bli veldig konvensjonelt, og at jeg opplever at det kan bli veldig sånn flinkt og riktig, at ikke vi ser liksom hele mennesket gestaltes på scenen, eller at historien kommer ordentlig gjennom, fordi noen synes jo også det er veldig corny at man bryter ut i sang, og det kan det jo virkelig, virkelig være. Men der har jo Håvard og jeg ganske mange prater, fordi jeg har jo blitt dratt og slitt mellom det at jeg vil gjøre dette for en grunn. Jeg vil at det skal bety noe, jeg vil endre verden, da har jeg liksom hørt meg selv si, det er jo kjempe oppblåst mål selvfølgelig, og hvordan skal jeg gjøre det, jeg kan i hvert fall prøve da, men mens Håvard er mye mer sånn,
Og dette har jeg fått lov å si da, når vi i praten med, jeg måtte høre med ham først. Men han mye mer komfortabel med at jeg underholder, og det jeg stolt av. Og så har jeg tenkt sånn, fader, dette liksom, det nok liksom? Og så kom korona, og så slo det meg at bare, det fader meg nok. Å samle folk på et sted og gi god underholdning. Fordi du ser hvor nedprioritert kunst og kultur blir. Og så det siste året for meg har vært sånn, at jeg har blitt mye mer, tenker mye mer i de baner at, at underholdning også for underholdnings skyld fint. Men da skal det jo være bra da. Ja. Det har man jo ikke alltid noen garanti for når man går inn i et prosjekt, hva, og hvordan det blir. Men, men jeg, så, tilbake til, nå jeg igjen ute og sykler, eller sånn, det jo relatert, men jeg ute, nå sklir og går her. Men jeg elsker å gjøre musikkteater, og jobbe med team som vil noe med det, og jeg opplever alltid at noen vil noe med det, om det så vi er her for å underholde. Det har jeg også opplevd. Vi skal lage skikkelig bra familieforestilling. Men jeg vil jo, jeg ønsker jo selv når jeg skal skape prosjektet, eller hvis jeg skal ha regi på ting, at det skal være med, det kommer jeg fremdeles til å vil ønske at det skal ha en større betydning enn bare underholdning. Men når det og det å sitte og se på bra underholdning jo også utrolig tilfredsstillende, synes jeg. Ja. Det må jeg si. Jeg skal se Mamma Mia nå på torsdag, det veldig... Det første gang jeg ser den... Ser den fysisk, det gleder jeg meg til. Ja. Ja, det altså et perfekt eksempel på det at, altså det ikke vondsett om mye, altså det eksempel som det som er kanskje sånn jukebox-musikal, hvor da musikk fra kjente band som i dette tilfellet ABBA blir brukt til å fortelle historie. Og det var kanskje også det altså det stereotypiske bildet folk kanskje har av musikal, at det blir sånn veldig store følelser med en gang uten så veldig mye oppbygning, nødvendigvis da. Ja. Det også, det synes jeg er så fint med musikalteater, er det kontrasten at man har, for eksempel Hamilton, hvor man kan fortelle historier om amerikansk politikk på 1800-tallet på 2,5 timer. Ja. Eller man har, jeg vet ikke, Tanste Vampire, som er... Du vet ikke, du aner ikke nå, når du sier, det er det første musikalen jeg så, jeg så den i Wien. Og det, for meg, da jeg kom inn på liksom den, du vet denne, når du går på teaterskolen i Göteborg, da er det sånn, det er ikke disse musikale, det er ikke det man jobber med, man jobber bare med sånn Sondheim, og disse liksom mer sofistikerte tingene, du kanskje, du kan, men du sier ikke at du liker Tanz der Vampire, liksom. Men jeg, altså for meg er det den første, jeg bare elsket det, og jeg skammer meg ikke, og det så tacky, at jeg har ikke ord for det. Tanz der Vampire, skrevet av Jim Steinman, en parodi på gamle vampyrfilmer og kroneksempler på musikaler med store følelser, men ikke nødvendig så stort innhold. Man kan aldri høre Bonnie Tyler på samme måte, men hva gjør vel det? Jeg elsker den! Man har ikke noe valg, man må bare synge med. Zu verlieren, jetzt verliere ich fast den Verstand. Totale Finsternis, ein Meer von Gefühl und kein Land. Du hører på podcasten Portrettpodden med meg, Mats Lasse Øyngås. Denne podcasten har som mål å bringe deg sterke og inspirerende historier, fortalt til en spennende og variert gjester. Hver enkelt en av oss trenger inspirasjon for å nå målene våre, og jeg henter min inspirasjon gjennom hva og hvem som inspirerte mine helter til å komme dit de i dag. Om du ønsker å støtte det arbeidet Portrettpodden gjør, og sikre at flere sånne historier kan bli fortalt,
kan du kjøpe meg en virtuell kaffe på buymeacoffee.com/portrettpodden. Det altså buymeacoffee.com/portrettpodden. Du kan gi en enkel donasjon, eller du kan forplikte deg til en fast donasjon I måneden. For det får du litt ekstra snacks med på kjøpet som ikke tilgjengelig for noen andre. Det ingen plikt, men hvert lille bidrag gjør en enorm forskjell. Og hvem vet, kanskje nettopp din helt gjest I en fremtidig episode av Portrettpodden. Takk for oppmerksomheten, og nå tilbake til Ida Holten-Worsø. En ting som utfordringen, jeg liker ikke å si problem, men utfordring I sjanger jo at det ikke så veldig, det ikke overflod av så store, interessante, utfordrende roller for kvinner 40, for eksempel. Nei, det det ikke altså, og det var det som var så, det var derfor jeg var lett for meg å vurdere sterkt å gjøre kabaret igjen, fordi det jo en av de rollene som sånn. Jeg snakket med Silje Lundblad som gjorde kabaret på Trøndelag Teater, og nesten parallelt med meg, hun bare, det en rolle jeg kunne gjøre igjen, så det den altså. Ja. Og det jo, for det altså, ja, fy søren for en gave. Men det jo det som, det som jeg, dette skulle jeg vel egentlig også ha sagt I sted, men la oss si det nå, det jo at jeg ser ofte at rollegestaltningene kan bli gjort veldig, at både historien fortelles, med måten ting blir satt opp på, veldig sånn heteronormativt og stereotypisk, og at jeg vet ikke helt hvorfor det ble sånn, men jeg ser I musikkteater oftere enn jeg ser i forestillinger I andre sjangere, at det man har en sånn bestemt bestemt idé av hvordan maskulinitet skal være, femininitet, kvinnemann, og at det blir så vanvittig. Vi så klare for at det der skal endres. Og der har utdanningsinstitusjonen en kjempejobb å gjøre, fordi det klart at mye henger jo igjen fra gammelt, fra 30-tallet, og hvilke historier som ble fortalt, og hvordan de ble fortalt. Og at vi og det skjer mye der også, men vi har en stor jobb å gjøre fremdeles. Og så det dette med, når det gjelder liksom, historiene som handler om mangfold, og som viser litt andre ting enn det som vi vant til, kanskje når vi går og ser musikkteater, viktige, men det klart, det å sette opp musikkteater på mindre scener også, hvor vi kommer mye nærmere, hvor det mer intimt, men utfordringen der jo ofte at musikkteater blir gjort for at også teaterhusene skal tjene de pengene de trenger, eller altså det ofte sånn det blir tenkt da, virker det som, at da skal vi ha det på en stor scene, og det skal være svært, og så blir det ofte, og da det ofte apparatene så store også, at og det liksom tiden og veien, og det ofte mye på musikk og sånn, så spillescenene kan også ofte bli veldig sånn, det ikke alltid de så godt skrevet dessverre, og ofte så skal man så fort videre I dem, at det ikke helt sånn rom til å eksperimentere, eller puste, eller at ja, det synes jeg da, selv I kabaret så det, selv I kabaret så hvor historien så karakteren så god, så opplever jeg ikke at spillescenene får nok rom. Ja. Så nå jeg inne på Musikkteaterhøgskolen og har prosjekt, det andre år på rad, når jeg skal ha prosjekt om kjønn, makt og identitet I musikkteatret, og det så gøy! Ja. Nå har jeg fått med meg også Nina Wester denne gangen, så skal vi gjøre det sammen. Og det så viktig og så spennende å jobbe med studentene, og bare få snudd litt opp og ned på ideer de har rundt hvordan de kan angripe ulike tekster og verker når de skal ut I arbeidslivet. Det så gøy! Ja. Noe av utfordringen kan man vel si når dere satt opp kabaret I fjor. Det har man, altså ikke bare har man koronapandemien som gjør at ting blir utsatt og tusenvis av mennesker står uten jobb og ja, det vanskelig å ikke gjøre for stor viktighet ut av den pandemien da. Men så har man også MeToo-bevegelsen som også har vært veldig viktig I kunst og kultur, så hvordan
hvordan harmonerer man en forestilling som som kabaret som så veldig frittalende, veldig utfordrende, veldig seksuell og by på kropp og sånt. Hvordan, hvordan harmonerer man det med en MeToo-bevegelse, for eksempel? Mm. Det et veldig fint, fint spørsmål, fint å snakke om. For jeg opplever nok at den var, den gikk inn for å skulle, i arbeid i kvinn for å skulle være veldig eksplisitte på en del sånne, sånne scener, men, men gjøre det stilisert. Så det var, vi hadde vel aldri noen sånne helt realistiske sex- eller nakenscener. Sånn. Det var en del sånne klubbscener hvor vi, improviserte fram disse scenene som, i form av liksom koreografert ting med liksom, ja, full påkledning og sånn, men allikevel mye ja, det, vi, ja, vi får komme tilbake til dette med meteren når korona kom da, men den var jo veldig altså jeg tenkte sånn, da, da vi skulle sette det opp igjen også etter vi hadde spilt vi spilte jo bare 3 uker før, før vi ble stengt ned I, ja. Og da vi skulle besøke det igjen da vi skulle åpne igjen i desember da i fjor så tänkte jag hur ska vi göra detta här vi så ska liksom vara så fri där och det är svett och det är spytt och folk kommer från Sverige och Norge hela Norge och liksom hur ska vi klara detta smittefritt det gick jag tror det var flax men det gick men vi hade också en meter vi hade restriktioner och sånt på scenen och jag tror vi fick över det samma vi vill fortälla uansett i processen hade vi väldigt goda samtal runt vad är grejt inte grejt hvor kan vi ta, hvor går grensene, og så videre. Så det var ledet av en, vår fantastiske koreograf, Sofia, som, som gjorde en hederlig innsats rundt at dette skulle være ok, og Nina selvfølgelig. Mm. Og så var jo, universet var, var veldig androgynt, så vi, all, det var både kvinner som menn hadde ganske sånn like, vi hadde sånn svarte bob-parykker, og liksom boots, det var veldig sånn lite, spill på, eller vi lekte veldig med hvis man skal si feminin seksualitet og maskulin seksualitet, eller var objekt eller subjekt og så vi, jeg tror vi alle sammen følte oss veldig sånn likestilte på scenen, veldig sånn horisontalt liksom makt da, det var veldig interessant å jobbe sånn men vi hade väldigt och det är ju vi har ju vi hade inte någon intim koordinator vi som det jo har varit mycket diskussioner runt att ha på film men så där är det ju viktigt att arbetsledarna är att vi har goda samtal runt runt i förkant när man ska in I ett sånt arbete för där har vi så olika gränser och att vi har goda samtal I efterkant också så ja den processen syns jag var väldigt vi hade många samtaler och lite tumulter och ugreja situationer alltså så det var väldigt okej. Okay. Ja. Men det är klart att det har ju varit en revolution och helt alltså det är verkligen före och efter. Och det är så deilig att det är en samtal som finns I rummet att den är helt liksom emotionsfri sån I utgångspunkten att det bara att det är lov att bringa dessa tingene på bordet till till torks då. Ja. Och så kom ju corona då var det lite annorlunda då måste vi det är ju faktiskt ganska intressant att jobba med avstånd på scenen för det blir en helt annan spänning väldigt ofta så blir vi liksom väldigt sån kan vi bli väldigt sån kladdet upp på varandra när vi ska göra intima ting men det är ju faktiskt sträcka det lite ut det är ju ett relativt bred scene på den nästan är ju väldigt intim men allikevel ganska sån ja så den så det vi fick bruk scenen var intressant att jobba med ett lite annat typ ja arrangemang I scenerummet. Ja. Det för gott över det tänker jag liksom först skall så först skall gå skevt med MeToo så är det gärna is sån typ föreställningar att man glömmer lite de spelreglerna då. Yep. Helt klart. Och så har erfarte vi någon gånger också att dansare och skuespelare jobbar lite forskjellig också när vi ska göra vi ska improvisera fysiskt. Ja. Så det liksom ja bara hur man går fram I arbetet så det var så ja det blev absolut någon samtal runt det. Ja. Vi kommer helt säkert tillbaka till till kabaret och vi ska snacka någon timmar till, ikke sant? Jo då. Så trevligt. Ja då, vi har fram till klockan 10 imorgon till så. Ja bra, ja men så bra. Då kör vi. Ja.
Vi vill gärna så prata lite om Lady Kornsvenn. Ja. För tiden vi renner ut här. Ja, gärna det. Det är då konsertföreställning om Monica Zetterlund som är om inte kun Skandinaviens största så I alla fall Nordeuropas största jazzsångerinna på på sin tid. Monica Zetterlund var en svensk sanger och skuespelare. Efter att hon hade börjat spela I svenska och danska jazzband blev hon I 1960-åren världsberömd genom samarbete med amerikanska musiker som Thad Jones, Suit Sims och Bill Evans. Prata Waltz for Debbie med Bill Evans trio blir framdeles betraktad som en av jazzhistoriens klassiker. Mm. Hvor kom grundidén fra og føler du på et press for du skal på det ivareta hennes ettermæle, for å bruke det store ordet? Dette nå skal jeg prøve å gjøre en relativt lang historie kort og den har jeg jo fortalt før, så jeg burde klare å gjøre det kort men jeg har jo siden jeg begynte å utdanne meg hatt en sånn trang til å lage egne forestillinger og så har jeg gjort det på ulike måter nå ser jeg jo hvordan jeg lager en egen forestilling nå helt, tenker jeg helt annerledes enn jeg gjorde for eksempel på det tidspunktet men det som skjedde var at jeg gikk på skole I Sverige ikke sant? Og så jeg kommer fra en bakgrunn med jazzmusikk fra både mor og far blitt oppfostret med Monica Zetterlund og Billie Holiday og Ella og hele gjengen men veldig mye Monica Zetterlund aldri hørt henne live men mye liksom ja vært veldig fan og så begynner jeg på skole I Sverige og vår klasse liksom klasseleder og vår pianist han hadde spilt mye med Monica Zetterlund så vi når andre sto og jobbet med sånn Weber og Sondheim og sånn store verk så sto han og jeg og spilte Zetterlund og Hasse og Tage gamle sånn svenske revyviser og vi liksom vi holdt litt på med det vi sånn på siden og så I 2005 Den våren hvor jeg skulle uteksamineres, så døde hun. Den svenske jazzsångaren og skådespilleren Monica Zetterlund død, 69 år gammel. Hun omkom I en brand I husværet sitt I Stockholm I går. Zetterlund blir hukset som en stor sångar gjennom flere ti år. Monica Zetterlund var I de siste årene av sitt liv sterkt preget av ettervirkningen, selvfølgelig av en ryggskade hun hadde pådratt seg som ung. Den 12. mai 2005 brøt ut brann I boligen hennes, og selv om hun ringte brannvesenet med en gang, så klarte han ikke å komme tidsnok til å redde ut den nokså bevegelseshemma 67 år gamle artisten. Det var landesorg. Det var helt... og det satte så nok sånn inntrykk... på meg det at hun var så elsket I Sverige, og jeg vet jo at I Norge hun jo også det, men jeg fikk en sånn, jeg skal hjem til Norge, og jeg skal fortelle hennes historie, det var jo liksom, det hadde jo sikkert mange gjort før meg, og det var ikke sånn at hun var ukjent I det hele tatt I Norge, altså. Men jeg kjente en sånn, det en bra, og så tenkte jeg nok, hvis jeg skal gjøre noe eget ved siden av å være ansatt på HT, så jo det for en fin ting å starte med. Og gjøre det med nordnorske oversettelser. Ja. Så jeg, det var det første jeg foreslo for Nils Jonsson, da jeg begynte vel å skrive den sommeren før jeg skulle til Tromsø da, og så la jeg det på pulten hans sånn mot høsten, så jeg ville gjøre dette. Mm. Og så sa han, det greit, gi meg et utkast. Og så begynte jeg arbeidet. Og så sa han, jeg har et forslag, hva om vi kobler på Marion Eilertsen? Og så var jo det, ikke sant, det var så smart det. Med hennes liksom, livshistorie og hennes engasjement rundt de temaene som Monica Zetterlund var opptatt av med politikk og likhet det var så mange ting som klaffet der og Ragnar Olsen vi kan snakke om han en times tid også for en kunstner han og de gjendiktningene han lagde så var så fantastiske, og de har jeg
har jeg med hans liksom fått lov av han da. Jeg har jo fått lov av eie den forestillingen etterpå, så den har jo levd med meg siden jeg tror vi hadde premiere I 2007. Det mener jeg at vi jobbet med den I 2006 mellom Cabaret og Chicago der I Tromsø. Mm. Og så spilte vi den ganske lenge på Logland Teater og jeg fikk og også på turné og så fikk jeg den med meg da jeg sa opp så fikk jeg lov å liksom ta den videre. Så det har jeg gjort først med originalbesetningen og Inge og Sverre og altså Inge Kolsvik og Sverre Kjelsberg og Odd Eilertsen. Og så etter hvert som jeg opererte mer her på Østlandet så fikk jeg nye musikere for at det skulle være lettere å, for meg å reise med det overalt da. Ja. Så holdt jeg egentlig på med den frem til sånn 2016-2017 kanskje. Og så kjente jeg nok mer og mer at ikke at jeg ville slutte helt, men at jeg at det var på tide å gjøre noe nytt også. For den her forestillingen veldig sånn, jeg forteller om hennes liv, den veldig sånn klassisk dramaturgisk, at jeg presenterer meg selv, og så presenterer jeg hennes liv, min relasjon til henne, og så forteller jeg historier fra, som jeg har brukt av hennes biografi, og litt sånn, og andres bøker om henne også, til å gi en sånn, egentlig veldig sånn, linje fra A til Å gjennom hennes karriere med da Ragnar sine gjendiktninger av de ulike sangene og revyviser og jazzviser og sånn da og den er vel en skatt synes jeg den forestillingen har blitt, den ble veldig fin og den har vokst med meg også som utøver men jeg kjente nok veldig nå at jeg har lyst til å tenke annerledes når jeg lager at jeg lager ting at jeg klar for noe nytt for jeg har fram til 2016 vært helt sånn jeg hater at teater forgjengelig jeg hater at ikke man kan gjøre forestillingene hele tiden at man, når man ferdig med en ting så det ferdig og så oppstod det der og da så det over for alltid så jeg har klamret meg til en del sånne ting jeg har gjort I løpet av yrkeslivet da så har jeg liksom ikke villet gi slipp så det føltes ganske godt også å gi litt slipp på den, og så kommer jeg sikkert tilbake til det. Jeg bruker jo deler av den når jeg har konserter og sånn, så bruker jeg det jo fremdeles. Jeg veldig glad I de tingene Ragnar og Marion jeg har laget sammen der. Ja, ja da, altså, det en av de tingene vi har til felles, ikke nødvendigvis at vi begge to gjør konserter, det jo ikke, men vi har begge to jobbet med Marion Eriksen. Ja. Hva det du jobbet med henne da? Jeg spilte hovedrollen I en film som heter Tullerusk, som tok 10 år å spille inn. Artig på frivillig basis, og ingen skal ha lønn og sånt. Og da det mot slutten da, så spiller hun horekunde. Fløtte her. Og du også, kom deg unna. Du! Det du som selger billig sex? Ja, billig og billig. Ja, hva du tar for et kvarter da? 500. 500 kroner for ett kvarter? Du får 300. 600. 300, ikke et øre mer. Ok, 300. Og jeg skal se varene før vi går I gang. Så jeg vil se stedet ditt. Hva med tekstilene, gutt? Det var så kort tid før hun døde. Kanskje år før. Så, men det var å være på sett med hun. Og både ta del I hvordan hun jobber og den... nok så mørke humoren hun hadde. Det var en glede, altså. Så hvordan... ikke forestille så unødvendig stort spørsmål, men hva er noe av det viktigste som Marion tilgav det prosjektet da, mens dere jobbet sammen? Jeg... Både som medskuespiller, når vi jobbet sammen, før hun også ble liksom... var kunstnerisk leder på prosjektet så lærte jeg veldig mye av henne rundt spesielt rundt tekstbehandling altså, ja. Og også veldig inspirerende for meg å se hvordan hun for det var hun som klippet og limte og lagde det sammen dette manuset men hun hadde på en måte hovedansvar og fikk litt sånn siste ordet rundt liksom, og velge ut ifra alt det som jeg ville ha med det var vanskelig for meg å kill my darlings der så hun lagde jo dramaturgien og måten hun tenkte på det har jeg også lært mye av hvordan hun jobbet med teksten og hvordan hun fulgte med oss opp også underveis jeg har fremdeles på loftet jeg vanskelig for å kaste sånne gamle kort og tilbakemeldinger jeg har fått etter liksom ulike gjennomganger og sånn, så hun har så utrolig gode punkter, men hun var veldig sånn som jeg I hvert fall så det på dette tidspunktet, veldig teknisk
Så hun og vi jobbet mye med tekst, og jeg snakket jo østnorsk. Nå må jeg tenke, fordi jeg snakket jo nordnorsk da jeg var på HT, det den eneste dialekten jeg ordentlig har fått til, og jeg fikk jo tilbakemelding fra nordlendinger om at jeg snakket flytende. Jeg tror det fordi jeg har en mormor som fra Bodø, så den fikk jeg inn, altså. Det var helt utrolig. Det liksom, jeg kan skryte av det, for jeg kan også si at jeg har ikke klart noen dialekter på samme måte etterpå. Det liksom den jeg har klart. Så det var jo mitt scenespråk i mange år, også etter jeg var ferdig på HT, så har jeg liksom vært det. Jeg snakket nok østnorsk, ja, men sangene var på nordnorsk. Men både på, når det gjelder, for hun jobbet jo også i Oslo etter teaterskolen, så hun kunne jo østnorsk og nordnorsk, og vi jobbet mye med tekstanalyse og tekst, ja, så det, sånn rent faglig, så sitter det veldig igjen, men også hvem hun var som menneske. Så, og så utrolig engasjert og gikk inn i det med hele seg, og jeg opplevde veldig å bli sett, å bli utfordret, også på de riktige tingene, så det var veldig en reise for meg det der, og veldig, veldig vondt da hun døde alt for tidlig. Ja. Viktig person for meg der i de årene jeg var på Hålogaland teater. Det vil jeg tro. Prøve å mot slutt av bevegelsen inn på litt hyggeligere ting. Ikke at det ikke er hyggelig å prate om Mara Eriksson. Nei. Prøve å avslutte på litt lystere ja. Ting. Ja. Så for å gå fra for å gå til noe litt mer hyggelig. Hjerter og gift, et musikalsk trusselbrev. Mm-hmm. Og en smooth overgang der. Ja. Det er altså da forestilling som du utvikler selv, som da baserer på tekster fra Bertolt Brecht. Litt kort, altså, hvor kom den ideen fra, og hvordan arbeider du for å jobbe frem til de egne forestillingene? Ideen kom da jeg under korona, så klarte jeg jo ikke helt å... Og bare liksom, ja, før korona, da jeg var i Bergen, så tenkte jeg, nå er jeg ikke hjemme med familien, nå kan jeg studere. Så jeg tok motivasjonspsykologi først, og så dramaturgi ved Universitetet i Bergen. Mm. Og da fikk jeg igjen besøke denne dramatikeren og teaterteoretikeren Bertolt Brecht. Da. Og så etter å ha fordypet meg litt i en del av hans litteratur, så tenkte jeg, Og ikke minst altså musikken til Weill og Eisler og alt det som vi, ja, dere mange kjenner sikkert til blant annet Tolkien-operaen. Og som for øvrig, det gjøres en fantastisk versjon av nå på det norske teatret, som er verdt å dra og se. Men da så du meg at hvis jeg skulle lage noe nytt nå, så er det, har jeg lyst til å besøke det materialet, for det har jeg gjort, har jeg ikke gjort nok. Så da, og så har jeg innledet et samarbeid med en bassist som heter Per Sanussi og en trekspiller som heter Kalle Moberg. Og så begynte vi å leke litt, vi skulle ha noen konserter og sånn, så bare, hva hvis vi bare radbrekker dette materialet litt da? Gamle, liksom, leke med den gamle kabaret-sjangeren. Og der er det så mye forventninger hos publikum. Og jeg kjenner så på det nå også med hva som, jeg kjenner en del som skal komme og se, og de er sånn, vi gleder oss sånn til å liksom besøke denne liksom, og de er jo vant til å se meg, denne, liksom, mange av de har sett meg i den Monica Zetterlund-forestillingen, og i mer sånne konvensjonelle ting, og nå skal vi jo prøve å bryte litt av de rammene da, så det var vel der, ja, det var litt sånn abrupt kanskje, men det var vel der ideen min kom fra, ja, at det er så veldig mye bra materiale med bra tekster av Brecht og bra musikk av blant annet Weill og Eisler, også en del nykomponerte ting vi skal gjøre som Kalle lager, og nå går jeg fram på en annen måte enn jeg har gjort før. Nå står Mac'en min oppå en stabel av både skuespill og dikt av Brecht, og så har jeg fått med meg
et kunstnerisk team, hvor jeg bruker egentlig flere som hjelper meg I prosessen, både med dramaturgi og regi, sammen med meg. Og så skal vi lage en, det jo en konsert, men det blir også et, prøver å lage et verk hvor jeg bruker mange ulike virkemidler scenisk. Og så har vi litt sånn tiden og veien, og du vet, jeg har jo ikke 2 millioner I budsjett for eksempel. Jeg har noe penger fra Fond for utøvende kunstnere, og jeg har statens kunstnerstipend. Og så bruker jeg dette prosjektet nå til å forske I noen ting og noen metoder I på hvordan angriper musikken og hvordan, ja, og spesielt for meg, for nå skal jeg være supertransparent, men hvorfor ikke? Det å ikke skulle gå inn og liksom behage og lage god stemning I rommet, som jeg alltid har gjort når jeg har laget egne ting. Veldig opptatt av at folk skal liksom kose seg og ha det bra, og at alt skal være vakkert og fint og flott og sånn. Så nå skal jeg prøve å utfordre meg selv, og også publikum. Så vi får se. Jeg vil tro at jeg kanskje for første gang, kanskje at jeg vil få noen reaksjoner som ja, det, forhåpentligvis vil de si at de synes det var bra, men at det var ikke helt deres smak. Det håper jeg. Men at de, det håper jeg, for jeg har vært så opptatt av at alle skal like alt og sånn. Det så slitsomt. Så prøver å være litt mindre konvensjonell, og så altså, da går jeg ut fra min egen, hva jeg har gjort før selv, da, for det jo klart at jeg vet jo ikke, altså hvis man ser det I det store bildet, så det sikkert mange av disse tingene som for mange vil være helt liksom, ja, sånn scenekunst som de har sett før. Men jeg vil jo nå teste de neste årene og lage mindre forestillinger som ikke nødvendigvis står, hvor jeg ikke nødvendigvis står på scenen selv. Altså jeg har lyst til å jobbe mer mot å ha regi og bygge et kompani eller ulike kunstneriske konstellasjoner som setter opp musikkteater, gjerne ting som nyskrevet. Så jeg har en liten liste nå, der skal jeg ikke være så transparent, for jeg vet ikke helt enda hva som blir noe av. Men jeg nå I noen prosesser nå som, hvor jeg håper at disse tingene blir noe av, at jeg vil appellere til litt ulike publikumsgrupper. Og jeg vil jo, og nå jeg jo der hvor jeg til tider har lyst til å, I denne forestillingen også, eller I denne konserten, vil absolutt underholde for folk til å le, men også at vi skal gå inn I det dypeste mørket, og også at jeg har lyst til å også utfordre folk både på det de ser og det de hører. Og det må jeg jo faktisk få med, fordi Brecht jo virkelig en person, det en person som mange kjenner til, og som han har en stor stjerne på den teaterhimmelen. Men det finnes jo også en dame som heter Elisabeth Hauptmann, som var med å skrive mye av hans verker, blant annet da det sies at hun var med å skrive over 80% av tolvskillingsoperaen. Og det jo hennes historie nå som jeg subtilt, det det som jeg også vil ha fram her henne I dette så, men nå det sånn at jeg kan ikke lage et nytt verk, jeg må bruke bare tekster av ham og henne og også sanger, jeg skal ikke legge til noen egen tekst men jeg skal da klippe og lime men det kan muligens hende at det henne jeg gestalter I dette vi får se, vi begynner nå ordentlig fysisk på gulvet nå på, om en uke så nå sitter jeg og gjør det siste arbeidet I å velge tekster og oversette og gjendikte og så får vi se, det kjempe for meg, dette helt sånn, det så gøy og så spennende. Premiere I slutten av september. Ja. Urpremiere I slutten av september. Urpremiere I slutten av september med Bærum Kulturhus. Kjenn deres besøksestid, som heter så fint. Jeg håper du får et langt liv. Ja, det håper jeg også. Kristi finger for deg. Ida, du har hørt det samme tid å prate med deg. Jeg har allerede gått over tida, men prøv å avslutte på sånne, litt mer sånn lettere spørsmål som ikke ikke så, så ja, så hvor du ikke må utrøve deg selv da, for å si det på den måten. Ja. Altså, hva, du har gjort mange av det som jeg I hvert fall innbyr meg, store musikalroller for kvinnelige skuespillere allerede, men det fortsatt en eller to drømmeroller som enda har som du enda har til gode å få gestalt da? Nå går vi inn på for jeg har aldri hatt de ønskene eller ambisjonene som kanskje har vært sånne ting som jeg kanskje skulle hatt mer av men jeg har faktisk ikke det jeg tror noen av de største allerede kanskje ikke skrevet enda heller men jeg har jo en veldig kjærlighet for jeg er jo veldig glad I Piaf Så det har jo også vært en sånn ting som har vært en
at jeg har lyst til å liksom dykke ned i, men men jeg tenker min største drøm nå å få realisert mine egne kunstneriske prosjekter og kunne påvirke på den måten, om det så som kunstnerisk leder eller eller som aktør. Så og så jeg så det så mange roller som kanskje umiddelbart ikke virker så appellerende, altså musikkteatret, som jeg tror vi kan vri og vende på i fremtiden og gjøre enda mer interessante, både for kvinner og menn. Så jeg åpen for det som kommer min vei, altså. Så lenge kunstnerisk team har gode intensjoner med det de skal. Jeg er spent på fremtiden, altså. Det masse, mange, mange muligheter. Helt, helt slutt. Hvis noen skulle ha et musikal om ditt liv, hvem ville spilt deg, og hva ville vært hovedfokuset i historien? Hva sa du, hovedfokus? Hovedfokuset den røde linja i historien, og hvem skulle da spilt Ida Holtemorse? Mats! Der ble det stilket. Guri land. Ja, altså det, jeg er jo nesegrusbeundrer av så mange, men jeg tenker altså nå skulle jeg faktisk veldig gjerne gestaltet den selv, altså. Skulle gjerne, ja, hvis det lov å si. Sånn, det lov å si. Ja, og jeg, da ja, og jeg tror egentlig, jeg tror den mest spennende historien den som begynner nå, som fortsetter til jeg går ut av denne verden, til den store søvnen. Så det ville vært interessant, egentlig, og skrevet musikkteater om seg selv. Jeg er veldig navlebeskuende, egentlig, men jeg hadde jo håpet at det var for at andre skulle kunne dra noen, lære litt, eller dra noen, jeg bruker mine erfaringer til noe større, men at man kunne leve og skrive det samtidig, og se hva som trakk veksler på hva. Det hadde vært interessant. Ja. Det kommer alltid spennende nye ideer gjennom den podcasten her. Nei, det var et kult spørsmål. Takk. Så skal jeg tenke på, så skal jeg... Gjør det, for jeg kommer tilbake i en neste episode, neste podcast. Nei, men takk for praten, altså, det var gøy. Ja, like måte. Du har hørt på en episode av Portrettpodden med meg, Mats Lasse-Jangås. Og min gjest denne episoden var skuespiller og sanger Ida Holten-Vorsø. Mitt takk til Ida for at hun ønsker å være med i denne episoden. Har du gjort noen tanker mens du har hørt på? Har du ris eller ros eller tips du ønsker å komme, så kan du rette deg til Portrettpodden sine Facebook-side eller på e-post til portrettpodden@gmail.com. Altså portrettpodden@gmail.com. Husk at du også kan finne Portrettpodden på Instagram og på Twitter. Du kan støtte Portrettpodden på buymeacoffee.com og fortell gjerne en venn eller to om denne podcasten. Alle lydklippene i denne episoden benyttet i henhold til sitatrett. Portrettpodden arbeider i henhold til Vær varsom-plakatens regler for god pressesjekk. Takk for at nettopp du hørte på, og vi høres snart igjen.